Det er midnatt. Her er Valnytt. Teknisk sjef i Bergen Student-TV, Lars Doksæter, er meldt savnet etter at han ikke kom tilbake fra påskeferie mandag kveld. Etter det Valnytt kjenner til, er siste sikre vitneobservasjon av Doksæter skjært torsdag, da han satt i bar overkropp på utestedet Legal og leste i en bok. Vi vet med sikkerhet at han var i livet torsdag, etter det stopper alle spor. Det sier fungerende politisjef i Bergen, Geirmund Viken. Han legger samtidig til at søket etter 25-årige Doksæter vil bli intensivert i dagene som kommer, og at det kan bli aktuelt å bruke hund innenfor Legal for å finne bergenseren. Jørgen Thune Johnsen, også han bergenser, har ikke ønsket å kommentere saken. Mia Hansen Løfsnes, nyhetsreporter i Bergen Student-TV, raser etter at hun ikke fikk overlevert påskeegg fra samboeren Gard Grøneng lørdag kveld. Avtalen var krystallklar. Vi skulle gi hverandre egg, men når det bare er jeg som gir og ikke får noe igjen, sier det seg selv at det blir reaksjoner. Det skriver Hansen Løfsnes i en mail til Valnytt mandag kveld. Gard Grøneng har ikke ønsket å kommentere saken selv, men sier via sin pressetalsmann Preben Lilland Madsen at dette er en betent sak. Også du kan oppleve å bli avbildet i toppsaken på tv2.no, dersom du blir BSTVs nye kulturredaktør. Det skriver Gaute Bugge Drangsholt på Facebook i dag, og viser til en skjermdump der tidligere kulturredaktør Anne Huso var avbildet på TV-kanalens nettside. Huso har ikke ønsket å kommentere saken overfor Valnytt, men etter det Valnytt kjenner til, har Anne vært kulturredaktør før hun kom til mediehuset på Nøstet. Katrine Nes Kleppe, som spurte om Anne nå er tilsett hos TV 2, har ennå ikke fått svar. Så sport. For humorist og moromann i Bergen Student-TV, Christian Mikkelsen, vant i år det årlige påskehopprennet, som for 26. gang gikk av stabelen i Midtstuebakken i Holmenkollen. Bakken ligger i bakhagen til Mikkelsens residens i Oslo, og 21-åringen med hjemmebanefordel var forhåndsfavoritt. Jeg tok sats, svevet og leverte. Det var full klaff både i bakken og på nachspielet, sa Mikkelsen til Valnytt etter rennet. Han ønsket derimot ikke å kommentere hvorvidt han fikk pult etter seieren. Til slutt en oversikt over neste ukes kulturtilbud her i Bergen. Espen Hobbesland inviterer til intim jazzkonsert på Hulen onsdag. Andreas Gjellebæk Sverdrup vil demonstrere sledding med bil i høy fart på Møhlenprisbanen torsdag ettermiddag, mens Terje Scheie vil holde et lynkurs i hvordan gjæret avfallsfrukt kan bli deilig dessertvin. Det foregår på To kokker fredag formiddag. Det var Valnytt denne siste påskedagen. Teknisk ansvarlig for sendingen var Espen Hobbesland. I studio satt Eirik Valestrand.